Jeg har aldri brygget på noe annet enn et trekjellers skjermsoppsett. Derfor så var det veldig spennende å få lov til å teste en bryggemaskin. Jeg har nemlig vært så heldig å få teste en Brewtools B80 Pro-maskin. Den nye norske bryggeren. Så i den videoen her så kommer jeg til å snakke litt om den og erfaringen jeg hadde etter første bryggedag som jeg hadde forrige søndag. Så det her er fresh. Hallo folkens, Thomas fra Hopper Road Garage her. I denne videoen her så skal jeg snakke litt om en ny norsk bryggemaskin. Jeg har nemlig vært så heldig å få lov til å teste en 80 liter fra Brewtools. Det er en helt ny maskin som har kommet på markedet nå. Jeg har fått lov til å leke meg litt med den her en par-tre uker nå. Jeg har også hjulpet gutta i Brewtools med litt feilsøking og sånn. Men nå på søndagen som var, så hadde jeg min aller første bryggedag på den maskinen her. Og faktisk den aller første gangen som jeg brygger på en sånn type rigg. Jeg har nemlig alltid brygget på et trekjellers oppsett. For jeg begynte jo det aller første bryggeriet som jeg bygde selv. Det var et trekjellers skjerms. Så det var litt sånn spennende å faktisk både få teste et helt nytt produkt, men også det å teste hvordan det er faktisk å brygge på en sånn type maskin. Og jeg kan jo, ikke for å avsløre alt for mye, men jeg synes det var veldig gøy. Når det gjelder maskiner, så de av dere som kjenner meg og som følger meg vet at jeg er vel kanskje over seg, kall det, opptatt av kvalitet og at ting funker bra og ser ålreit ut også. Så jeg må jo si at den her har scoret høyt på de forventningene. Jeg synes maskinen er utrolig bra laget. Ikke bare finish og altså kvaliteten på det som er brukt, men løsningene. Jeg er jo veldig opptatt av løsninger og at ting er laget smart. Og det synes jeg den maskinen her er. Og at han har masse bling som tri-clamps og sånne type ting som standard. Det er jo tommel opp. Så, men i hvert fall, som sagt, jeg brukte de første to ukene på å bli litt kjent med maskina. Kjørte litt kalde tørrtester, det er ikke tørt, men med vann da. Jeg bygde den første, eller lagde den første Brewfather-profilen, sånn at den var klar til det første brygget jeg skulle gjøre. Så jeg målte dødspace, hvor mye som ble liggende igjen i kjøleren, alt sånn, og bygde den Brewfather-profilen. Og det var den jeg brukte nå på søndag. Så, og så var det jo sånn, de av dere som sitter og venter, og har ventet på den maskinen, nå er det jo en del som har begynt å få den. Jeg vet jo at gutta har jobbet hardt med å få unna litt noen småmøgs på slutten. Så jeg synes jo det er kjempegøy å holde på med sånn selv da. Så jeg hjelper de litt med å finne og lokalisere den siste bøggen i hvert fall. Så det var artig å kunne bidra med det. Og så gikk det jo da, i og med at kontrolleren i den maskinen som jeg fikk låne, det var den aller første som ble montert sammen. Den hadde ikke bootloader og sånn i selve kontrolleren. Så, og da med andre ord, så kunne jeg heller ikke enkelt oppgradere softwaren, for det var en softwarebug den siste. Så jeg fikk tilsendt en ny kontroller i forrige uke. Fikk byttet den. Og da er jeg faktisk klar for første bryggedag.
Den maskinen som jeg har, den har litt ekstra utstyr. Jeg har en ekstra treveisventil, blant annet. Og da hadde jeg muligheten til å faktisk koble den her opp imot HLT-en min, sånn at jeg kan bruke den til vannet, meskevann og skyllevann. Så jeg har koblet opp den, og selv om det er, den står der, og rør og slanger som går ned under bordet her, så har jeg faktisk ikke noe problem med å bruke den her kun som en vanntank. Bruke varmeelement og sånt til å varme opp. Men det kan man også bruke da, en trenger ikke en sånn stor HLT, men du kan, har du en gammel kompaktbrygge for eksempel, som jeg vet mange har, hvor det her da er oppgraderingen, så kan dere bruke den som vannvarmeren. Det fine, det er at pumpa i Bluetooth-maskinen, den er såpass, så lenge du på en måte har nok trykk ned i den slangen som kommer inn på maskinen, så er det ikke noe problem for den pumpa her å faktisk tømme HLT-en. Så det fungerte helt topp. Så jeg var litt sånn skeptisk til at i og med at inntaket på vannet kommer her, og sitter såpass høyt, og som sagt, utløpet fra HLT-en går ned og inn under bordet mitt, så var jeg litt sånn skeptisk til at det skulle fungere, at jeg kanskje måtte bruke pumpa på hovedsystemet, men det var uberettiget. Så det fungerte helt topp. Så med andre ord, under bryggedagen så tok jeg og gjorde som jeg pleier. Ikke noe vann i kjelen, varme opp vannet her, varme opp nok vann til å ha både skyllevann og meskevann. Hadde kornet oppe i kurven, og så fylte jeg Bluetooth-maskinen fra bånd på samme måte som jeg gjør ellers. Så det vil si at vannet kom inn via den slangen her, så satt jeg treveisventilen sånn at han gikk rett over og ned til pumpa. Og så gikk den inn via, ut av maskinen, og inn i kjøleren og tilbake igjen. Samme som om jeg skulle ha kjølt ned, altså den biten der da. Så da brukte jeg den sløyfa, fordi at da kunne jeg bruke inputen som kommer fra kjølesløyfa til å fylle, for den sitter helt nederst i kjelen. Så da er det på en måte en velger her, hvor du kan velge om du skal ha, den styrer en treveisventil som sitter på uttaket til pumpa. Her har du mulighet til å draine, altså tømme maskinen. Tømme via senter, eller tømme alt. Da åpner den på en måte sånn at det renner inn fra alle kanter her borte, pluss midten av kjelen. Og så tømmer det ut i utløpet her på kjelen da. Og så har du en som tømmer da kun midten, som sagt. Og så har du en som sirkulerer altså inn på pumpa og ut på utløpet her nede på bryggeren. Eller så har du en som da går opp i senteret av bryggeren, som er da den du sirkulerer med når du mesker. Og da, dere kommer til å se noen klipp under bryggedagen, som jeg tok opp. Hvordan er det her fungerer med sirkulasjon og skylling og sånne type ting da. Og det jeg også gjorde var at jeg brukte den her som skyllevannet, og pumpa da på akkurat samme måte fra den og inn via den slangen her da, som kommer fra hovedsystemet. Men da hadde jeg justert denne her sånn at vannet kom ut i senter av bryggeren. For den bryggeren, når du da trekker opp kurven, så følger den der hatten og på en sånn teleskopstang og sprer ut når skyllevannet over hele senga. Jeg lagde, som jeg nevnte tidligere i videoen, en profil for Bluefather. Der tok jeg, la inn alle tap, alle sånne ting. Jeg kjørte en test på boil-off, altså hvor mye bryggeren
koker av, sånn at man kan, at brewfiler kan beregne mengder som man trenger under mesk og sånn. Så jeg var litt spent på om det å faktisk stemte når jeg bygde oppskriften, basert på den profilen da. Så bryggedagen, der brukte jeg profilen for aller første gang, og det var faktisk veldig vellykka. Jeg hadde spot on når det gjelder målinger på SG. Jeg hadde pre-boil SG-en, var akkurat der den skulle være. Følge oppskrift skulle den være 10.45. Jeg målte 10.45. Altså OG-en skulle være på 10.51, og jeg målte mellom 10.51 og 10.52. Så jeg på, når det gjelder effektiviteten, så fikk jeg på mash-effektiviteten, altså på meske-effektiviteten, så fikk jeg 77%. Og når det gjelder brewhouse-effektiviteten, så var den på nesten 75%. Så jeg er egentlig veldig, veldig fornøyd med resultatet. Jeg var jo litt spent i og med at jeg aldri har brygget på den her eller en sånn type maskin. På hovedsystemet så ligger jeg på en måte på en overkant av mellom 80 og 85%. Så jeg var veldig, veldig spent på hvordan denne her ville gjøre det. Og jeg vil si at resultatet er jo egentlig veldig bra. Nå har jeg lagd profilen sånn at mesken blir ganske, altså litt tynnere enn jeg normalt sett kjører på det vanlige systemet mitt. Jeg mener ratioen mellom korn og vann er på 3,3. Så på det vanlige systemet så kjører jeg jo litt tjukkere enn det. Så og det er mulig at det er det som har gjort at effektiviteten ble såpass bra. Men i hvert fall, jeg kommer ikke til å gjøre de store forandringene der videre fremover. Så jeg vil kjøre noen flere brygg da, for å se at det faktisk holder seg på det samme. Når det gjelder temperaturkontroll, for det er jo veldig viktig når man brygger øl, så har jo den her en PID-kontroller, sånn som de fleste bryggemaskiner har. Og der er det jo da tre parametre, P, I og D, derav PID. Og jeg vil si at den konfigurasjonen som den er tunet med når man får den levert, den er bra. Det var en bitteliten overskyting på 0,4-0,5 grader under når man varmer opp. Men den på en måte drar seg fort ned til der den skal være, og da lå den sånn cirka 0,1-0,2 under, men han lå helt konstant da. Og jeg vet av egen erfaring at tuning av PID-kontroller er fryktelig både vanskelig og tidskrevende. Så jeg vil si at de har truffet bra på den. Litt fintuning må man regne med. Men denne her opererer med decimaler, akkurat det samme som jeg opererer med selv ellers. Og det vil si at det er jo veldig, veldig nøyaktig på det man ser også. Det er flere bryggemaskiner som ikke opererer med decimaler, men kun har hele tall. Og da er man jo uansett innenfor med den her da. Men tommel opp for det. Var veldig spent på, i og med at han dro seg litt over, om man da ville svinge. For det er det som er en av farene med å, hvis man har litt feil parametre på PID-kontrolleren. Men jeg antok jo at gutta har jobbet med de her testningene og de parametre, at de ikke har sendt ut noen maskin som ikke fungerte optimalt da.
Så, men man vet jo aldri, det kan være av andre ting som gjør at temperaturen blir helt kokos. Men her så var det som sagt liten overskyting, og så dro han seg ned, og da ble han egentlig liggende. Det var ikke en svingning heller, men han dro seg ned og la seg akkurat rundt temperaturen, men så stabiliserte den seg på ca. 0,1-0,2 under. Nå skal det sies at jeg har ikke gått etter og kalibrert, altså sjekket at temperatursensorer er der de skal være og sånn. Det er muligheter for å justere sånne ting, men jeg tror ikke det er aktivert i den softwareversjonen som han shippes med. For det her er jo på en måte, det er jo på kontrolleren og softwaren her, det kommer til å skje masse nå. Maskinen er kjempemessig når det gjelder kvalitet, og ikke minst, han er helt fullstendig lydløs. Altså, ikke fullstendig, men han er veldig lydløs. Så når jeg sto her og brygget, så var det faktisk gjæringsskapet mitt som bråket mest, altså kjøleskapet. Så, og dere hører det antagelig, for jeg har jo den ølen som jeg brygget på søndag, står jo her nå og gjærer. Så jeg antar at dere hører summingen fra kjøleskapet. Og det er egentlig sånn her det hørtes ut når jeg brygget på søndag. For det var bare en sånn lite lavt sum av pumpa i maskinen. En annen ting er at når jeg brygget på søndag, så kjørte jeg sirkulasjon når jeg meska, så kjørte jeg den med pumpa på 50%. Der er det jo, kan man jo trikse og sånn, altså kjører du pumpa alt for kjapt, så er jo sjansen for at du muligens får stuck mash. Så jeg var litt sånn forsiktig på den, og så ville jeg ikke på en måte justere alt for mye under meskingen. For da kan jeg, nå kjørte jeg det på 50%, og jeg så at jeg kunne ha kjørt den litt høyere. Så neste brygg igjen, så kommer jeg til å øke pumpa, men å holde den for eksempel 75%, og da kommer jeg til å holde den i hele mesken, bare for å ha litt faste data, for å si det sånn, og kunne sammenligne litt enklere. Så 50% på pumpa under mesk. Ingen antydning til stuck mash overhovedet. Jeg rørte, etter jeg hadde fylt inn meskevannet, så rørte jeg skikkelig en gang. På med lokket, satt i gang sirkulasjon, startet litt pent, og som sagt, stoppet på 50%. Og kjørte der. Når jeg hadde 90 minutters mesk på søndag, så når det gjensto ca. 40 minutter, så tok jeg og rørte en gang til, men det var det eneste som jeg hadde av røring i mesken. Og med kun egentlig en runde med sleiva, så er jo da 77% meskeeffektivitet veldig bra. Kan nok tenke seg at jeg hadde fått enda mer hvis jeg hadde rørt og sånn, men enda mer da. Men pluss også med å ikke kåle og røre alt for mye, det er jo at vørteren blir jo ekstremt klar. Så det var veldig, veldig ordentlig. Når det gjelder kok, her er det i overkant av 6000 watt. Ikke noe problem, jeg kjørte en 55 liters batch. Ikke noe problem å få det her til å koke. Jeg kjørte testene på boil-off. Kjørte jeg på 100% effekt, altså full speaker. Men det er litt rart med det, for når du får vørter så oppfører det seg litt annerledes. Så jeg dro ned til jeg dro ned til 90% etter at han hadde kokt opp. Så, og det, der ser det som han holdt seg fint da, for det var en veldig, veldig fin rullende kok på den. Og da selv på 90%. Det kan nok hende at jeg kanskje kunne ha justert enda mer, men igjen, samme som pumpehastighet. Jeg gjorde minst mulig forandringer fordi at jeg skulle verifisere profilen i Bluefather. Så, men i hvert fall, alt i alt,
Veldig fornøyd med maskina. Veldig gøy å brygge på en sånn type maskin. Veldig mye enklere å vaske. Selv om jeg ikke bruker fryktelig mye tid på å vaske det andre lenger heller, så er jo det her ekstremt mye enklere. Jeg har ikke noe, det her er 80 literen. Jeg hadde ikke noe problem å løfte kurven ut av denne her. Sto på bordet her, fikk løftet den opp. Det er ikke så veldig høyt du trenger å løfte den. Men det veier jo litt, så jeg skal ordne til noe løfteanordning her. Jeg har ikke mulighet til å ha noe talje i taket, men jeg har noen ideer på hvordan jeg skal kunne løse det uten det da. Så det gikk greit, men det var tungt, så løftet med beina. Så, men alt i alt, kjempegøy å brygge på maskina, og jeg gleder meg til å brygge på den videre. Og når jeg sier videre, så betyr det nemlig at siden jeg fikk lov til å hjelpe til å feilsøke litt og sånn, så får jeg lov til å bli med på litt beta-testing og sånne morsomme ting av programvaren, og hvis det er andre modifiseringer som skal gjøres i maskina. Så jeg får lov til å være med på det, den veien der videre, og det synes jeg er litt gøy. Så maskina blir stående her enn så lenge, og det synes jeg er tommel opp. Jeg kommer ikke til å glemme dette systemet her. Det er faktisk, her må jeg gjøre ting manuelt. Så automasjonen, den står i hjertet nært fortsatt. Men veldig, veldig gøy å kunne kjøre på en litt annen måte. Både her har jeg mulighet til å kjøre litt mindre batcher enn hva jeg har på hovedsystemet. Så folkens, det her var ikke meningen å være en full, kall det unboxing, full produktgjennomgang. Det her er mine erfaringer, min litt kjapt, litt sånn fra hofta på den maskinen her, for jeg vet det er veldig mange som har maskiner på vei. Så det her var mitt bidrag i form av erfaringer og mine tanker. Det kommer en mye mer detaljert og grundig gjennomgang av maskina. Men jeg føler at jeg må få litt mer tid med den og brygge på den. For å se at tallet sitter, altså at han er veldig stabil da, under bryggingen. Jeg har ingen tvil på det, men det er rart med det. Man må liksom bruke ting med for å kunne gi et ordentlig godt bilde av det. Men jeg håper at det ikke er noe tvil om at det er at førsteinntrykket og de første erfaringene mine tilsier at det her er en bra maskin. Så jeg vil si tommel opp. Og hvis dere likte den videoen her, så må dere også gjerne gi en tommel opp. Det kommer som sagt mer om maskina. Det kommer som sagt mer om alt annet som skjer inne i garasjen. Jeg har en liten, eller ikke en liten, jeg har en stor unboxing på gang. Mulig jeg får til den i løpet av helgen. Så hva det er, det sier jeg ikke riktig enda, men den er svær. Så ok, abonnerer du ikke på kanalen, gjør gjerne det. Det er knappen en eller annen plass her nede. Der er det en sånn liten bjelle, så trykker du på den, så får du et lite varsel når jeg legger ut nye videoer. Og da med den store unboxingen, så vil du jo plinge, så det lønner seg å trykke der. Følg meg gjerne på Instagram, finner man der, søk på Hopprod Garage. Det samme gjelder Facebook-siden, følg meg der. Har du spørsmål om den her, har du spørsmål om det andre systemet mitt, brygging generelt, kommenter
Send meg spørsmål. Jeg er mer enn villig til å hjelpe til. Og til neste gang, det nærmer seg helg. Skål og god helg.